Hey, look at your fucker! I will see you coming here! Let's set the rock and roll in cover! In mot the top of the line! Come here for them! Ah, bro! Den bølgen der må vi jobbe på, folkens. Jeg vil se det, for det kommer til å få noe sinnssykt tøffe bilder, men... Men du vet at jeg ikke har det. Nå kommer Stian her! Bølgen starter der! Kom igjen! 1, 2, 3, 4! Jeg har ikke det, det renger jo! Jeg tror jeg må neste på Daniel Bodin! Her kommer Stian, kjør et sakte system! Gutter kjør et sakte ned på trappen, han skal flytte. Se på Daniel her nu! Han kjør et sakte! Daniel er på det, han kommer på sakte! Yeah.
Ja, da nok en applaus snart, ja, den. Kom igjen alle sammen. Martin og Bikken, Daniel og Rune, Flip og Nen Seedcraft. Stian til slutt. One. Ja, folkens, kan dere se? Jeg kjører av den store feil. Takk til dem. Takk til dere. Thank you.